En makuleringsmaskin er en maskin som tar for eksempel sensitive dokumenter, type papir, så stapper du de oppi og kjører gjennom. Og så blir det til strimler. De kommer ut som strimler, og for å si det sånn, det der er et puslespill du ikke vil begynne med. Og da tenker jeg, her har jeg et nytt slips. Ja. Altså, jeg har kjøpt det, 129 kroner kostet det. Mm. Det viser vel for så vidt mønster at det var gjerne ikke verdt mer. Er du klar? Ja, har du tenkt HMS nå? Ja, jeg... Hvis dette her ikke virker. Ja, da har vi, hvis du tar skjedeledningen der, og så drar du den fra hverandre hvis jeg sier alvorligt av. Altså, ikke sånn bare sånn litt av, men veldig alvorligt av. Og det du nå skal forsøke å finne ut er altså om... Er det farligt å få slipset ned i makuleringsmaskinen? Da turer vi i gang. 129 kroner på... Det stopper jo. Oi! Ja. Prøv igjen. Jeg prøver igjen. Start maskinen først. Sånn, nå er det fart på den, og så kjører vi slipset ned i. Han klarer ikke å makulere slips. Han klarer ikke å makulere slips. Et siste forsøk. Det eneste som har skjedd er at jeg har fått et slips med litt frønsede ender på, bokstavelig talt. Og konklusjonen? Det er helt ufarlig, altså. Det er jo trygt som bare det.